Ja, da vil jeg ønske velkommen til dette lille foredraget om enkel bruk av søkevinkel og ønskekvist. Vi skal se hvordan vi finner jordstråling og vannårer, Hartmann og Curry-linjer. Det er de som mest fokuserer på når man skal finne gode og dårlige steder i hus. Jeg skal først vise litt hvor komplisert og mye arbeid det er å finne alle disse linjene, tegne det inn på grunnplanet, grunntegning av huset. Så jeg har en enklere metode, som er raskere metode, og kanskje vel så sikker metode også. At jeg går direkte på de stedene, søker direkte på de stedene som er skadelige. Jeg vil først ta litt og en liten gjennomgang av hvordan du bruker forskjellige søkeredskapene. Dette tilsvarer en bjørkekvist. Det er plastikk. Men det ser ikke ut som det har noe å si om det er bjørk eller om det er plastmateriale. Denne virker veldig greit på mange måter. Og jeg bruker den med at jeg legger den på innsida av fingeren og klemmer den fast med tommen. Og så vrir jeg hendene slik at håndflata går opp, skur litt inn så den står i spenn, og så spør jeg om vis med et ja. Da slår den opp for meg. Og det vil si, når jeg treffer det jeg søker, så slår den opp. Hvis den spør om vis med et nei, så går den ned. Men når jeg søker ting, så går den nesten aldri ned. Det var borte i Stavanger en gang, der jeg søkte på veldig dårlige energier i huset. Og jeg søkte med ønskekvist. Og en meter inn i kjelleren, og 20 meter ut på tunet, var en vanvittig søyle med energi. Og når jeg kom til den, så gikk han rett ned, altså. Hvorfor han gjorde det, vet jeg ikke. Og jeg vet ikke hva slags søyle var med energi som stod der, men den var forferdelig sterk i alle fall. Denne er veldig kjekk å bruke når det blåser ute. Og han kan jo brukes til å finne retningen på, med ting, retningen til ting. Så hvis jeg sier det at vis meg retningen til det dårligste punktet energimessig i dette rommet, så går jeg bare litt rundt sånn. Og når jeg kommer slik at han peker dit, så slår den opp. Og da er det retningen, og så går jeg langs den linja. Og når jeg kommer til det dårlige punktet, så slår den opp igjen. Men det som er vel så viktig, som å holde riktig, det er at du fokuserer på den tingen du skal gjøre, og ingenting annet. Du må liksom nullstille det, og så koble inn den tingen som sier at du skal finne, i dette tilfellet, den dårligste punktet i rommet her. Og da, nå definerer jeg rommet som framkant av stolene, og så tar jeg litt bort der da. Det er det rommet som jeg jobber i. Jeg kunne jo selvfølgelig ta hele salen her, men jeg tror jeg skal ta bare det feltet her. Det går greit. Det var vel de viktigste tingene når det gjelder ønskekvist. Hold den riktig. Litt inn sammen, så han står litt i spenn. Så beveger han seg når du skal ha et svar. Du kan også bruke pendel. Og bare stå et sted i rommet, og så spør du på, si det samme. Vis meg retningen til det dårligste punktet i dette rommet. Da pendler han att og fram. Anten er det bak meg, eller så er det den siden. Men jeg ser retningen, det er bort der, i bakkant av den ytterste stolen. Og så må jeg gå et annet sted og spørre, vis meg retningen til det dårligste plassen her i dette rommet.
Og da pendler han bort der, og det er det krysset fant i stad. Hvis jeg går hit, at jeg tror det er bak meg, så vis meg retningen til det dårlige punktet når jeg står her. Da vil han gå på skrå bort der igjen, en litt annen vinkel enn det jeg hadde i stad. Det krever lite teknikk med å bruke pendelen, så det kan være et greit alternativ, og det kan være en kontroll av det du har gjort tidligere. For her er det ikke mange muligheter å jukse eller gjøre feil på en måte. Selvfølgelig kan du gjøre sånn, men det gjør den jo ikke. Så er det den bruker mest i dag, det er søkevinkler. Denne her består av rustfritt stål med en tilsvarende hylse på. Det er bearbeidet i dreibenk, slik at de sviver veldig, veldig lett. Og de holder jeg. De fleste holder sånn hvis de ikke får noen annen beskjed. Og da må du vri håndleddet veldig mye opp, og da krever det oppmerksomhet, og da er det mye vanskeligere å finne tingene du skal. Så jeg legger deg på baksida av pekefinger og langmann, og så på framsida av det ytterste fingra. Og så holder fast med tommen. Så skal den hylsa stå loddrett. Pinnene fram skal helle litt bittegrann ned. Løfter jeg for høyt opp, så svinger jeg uten kontroll. Litt grann ned, og så spør jeg om vis med et ja. Og da slår jeg sammen. Null stille, vis med et nei, så går det ut. Og så holder jeg armen i vinkel, inntil siden. Og så bare slapper av i armene, og henger deg der, og du kan bare bevege håndleddet slik at det ligger rett i stilling. Når vi skal ut og sjekke et hus før jordstråling, så har vi bestandig tidligere gjort det med at vi går rundt huset, måler alle linjer som går langs husveggen på alle fire sider. Og så merker vi de stedene, både utvendig og på begge sider, kan se, hvis det går an å gå der da. Mange ganger så kan du ikke gå der, så du må måle inne. Og da merker du opp de stedene som linjer går. Prøver å ta hele huset og merke opp. Men så må du ha en grunnplan på den etasjen som du skal måle. Og den har gjerne huseieren kastet bort, slik at du må tegne en ny igjen. Og det tar lang tid. Og når du har fått tegnet den tegningen og målt alle disse linjene, så må du overføre det på den tegningen i 1-5 eller et annet. Da må du først måle til et punkt, en vegg eller et vindu eller et annet, og så må du overføre det på tegningen. Og det tar ganske mye tid. Hvis du må tegne grunnplanet og legge inn alle linjene du har funnet, så tar det flere timer faktisk. Og det jeg tenkte å vise her nå, det er hvordan du kan unngå den lange prosessen. Og jeg tror jeg den får en sikrere måling, for når du går og leter bare etter disse her linjene, jeg kan bare vise en det som vi leter etter, det er jo vannårer, Hartmann-linjer og Curry-linjer. Det er stort sett de som er aktuelle. Hvis jeg nå går her og skal finne en vannåre,
Så jeg måler her. Og det er kanten. Det stedet jeg måler, det er her nevene, som det skal svinge rundt, og skotupene. Så her begynner vannåra, og så andre siden er der. Så den er en halvmeter, vel, så det er brei. Så er det noen linjer som går nord-syd, øst-vest. Det er Hartmann-linjer, og der er flere typer av. Det kan være forskjellige bredder, men sånn, ja, det er flere typer, så det er mange, mange forskjellige rutemønster på de linjene. Men det har en bredde på ca. 20 cm. Og derfor er det kjekt å ha med et kompass, så du kan vite hva som er nord, øst, vest. Så at du, når du finner en Hartmann-linje, så ser du at den er nord-syd, øst-vest. Hvis du ikke hadde med kompasset, så kunne du jo ta feil av Hartmann-linjen og Curry-linjene. Så søker jeg etter Hartmann-linje. Der. Og så kan jeg be om andre siden, der, den er ca. 20 cm. Og så kan jeg spørre om hvilken vei energien går i den linja, og den går den veien. Når det gjelder vannåra, det har for så vidt ikke noe interesse om hvilken vei energien strømmer, men på en vannåre kan det være kjekt. Så når jeg kommer til vannåra, så spør jeg om hvilken vei den renner. Den renner den veien. Så ser jeg her med en gang at her er et kryss. Her går en Hartmann-linje. Ja, det er så langt kommer jeg. Jeg skal finne en Curry-linje. Den slår ut der. Andre siden. Der. Så her går jeg Curry-linje sånn, og der går jeg Hartmann-linje. Og her er et kryss, så det er antagelig et dårlig punkt. Nå har jeg finnet det dårligste punktet her inne, og da spør jeg om, vis meg det nest dårligste punktet her. Da peker jeg sånn, og så kommer jeg dit. Da er det nest dårligste her inne, det. Men du kan få tenke deg, når du skal tegne opp grunnplanet og disse linjene og få det riktig over på den lille tegningen, så tar det mye tid. Nå skal jeg vise hvordan du kan gjøre det uten å gå den veien om å tegne det inn noe sted. Og du får en sikrere måling for at du sjekker hele rommet mot stråling, eller for stråling. Og da står jeg et eller annet sted, og så tar jeg den der. Ja, det holder meg. Ja. Så nå begynner jeg. Her kommer jeg til en kunde som vil ha sjekket huset sitt. Jeg går inn i det aktuelle rom. Jeg tar ikke sjekket vaskekjeller og sånne rom som ikke blir brukt til å sove og oppholde seg. Men den strålingen vi finner i kjelleren eller i første etasje, den er ved andre etasje. Det går helt loddrett. Men da skal jeg gjøre som den hurtige metoden. Vis meg det dårligste punktet i dette rommet. Da har vi det samme som jeg viste i sted, men nå tar vi det en gang til. Der har vi det. Så kan jeg med disse søkevinklene måle og vise hvor dårlig dette punktet er. Da holder jeg den opp sånn, rett fram. Litt ned med spissen. Og så tenker jeg med en skala, et speedometer, som null er der, og ti er der.
Så hvis vinkelen står rett frem sånn, så er det 50. Der er det 0. Og der borte er det da 10. Og i dette tilfellet så spør jeg, vis meg hvor sterk den dårlige energien er på dette punktet. Svinger den ut, og her er det omtrent så dårlig som det kan bli. Så hadde den sovet her eller jobbet her, så hadde den tydeligvis blitt syk etter hvert, alvorlig syk. Så sikrer jeg et nøytralt punkt. Det er jo det området som er det meste av. Men et greit nøytralt punkt viser retningen. Der. Og så. Her er et nøytralt punkt. Så ber jeg om det beste punktet i dette rommet. Den beste positive energien. Vis meg retningen. Vis meg retningen til det beste punktet her inne. Går langs stangen, og så slår det ut igjen. Så kan jeg igjen spørre, vis meg hvor mye positiv energi det er her. Og da slår den ut. Og stabiliserer seg på en 70, tenker jeg. Så her er ganske, ganske bra. Men igjen så tror jeg ikke det at den skal sove der. Det blir for mye positiv energi på en måte igjen. Det beste stedet er å sove på nøytrale plasser. Men det kan jo hende at jeg gjør dette feil. Jeg flyr jo bare med rare pinner og sjekker og måler. Så jeg får noen i det huset til å hjelpe meg og kontrollere at det jeg har finnet er riktig. Og da må jeg spørre du om du vil hjelpe til litt. Så først vil jeg da ha personen på det nøytrale punktet. Hvis du står her, så står du her et minutt eller noe sånt, tenker jeg, så skal jeg måle auraen din. For da skal den være ved en armlengdes avstand. Og det vi kaller et trivselsaura. Det ser ut til å stemme om det er i Danmark vi måler det, eller i Sverige, så er det på en måte. For her er mange lag aura. Men det er, ja, jeg vet ikke. Men det er bobler som er rundt det, altså, vet du. Skal vi se. Så konsentrerer vi bare og tenker på at vi skal vise din aura. Og den var jo veldig stor i dag, da. Ok? Jeg tror vi kan gå bort på den treen der, vet du. Det var jo det gode punktet. Man står da litt som får energien inn i kroppen. Og nå vokser auraen din temmelig fort, vet du. Igjen må jeg konsentrere meg om hva det skal gjøre. Der var han. Nå er han jo 2,5 ganger så stor. Ja, en ting jeg glemte. Ta hold ut armen, skal jeg ta en enkel. Hold igjen det du kan. Det er omtrent som stål. Og du må være litt forsiktig og ikke ta for hardt i, for du kan fort få strekk i musklerne når du driver med det der. Du må bare legge seg på og trekke, vet du. Det er ikke bra. Og så må du stå her borte på det dårlige punktet. Ja. Da må du stå en liten stund og kjenne. Du er vel gjerne at du, sånn at du kan kjenne godt energi, eller? Nei. Men veldig mange synes det er ubehagelig å stå på sånn sted som det er. Jeg hadde et sånt foredrag i Østfold for et par år siden. Jeg fikk opp en dame som sto på det dårlige punktet. Og hun kjente med en gang at her isa det, her kriblet det og greier. Og det var et veldig dårlig punkt. Skulle vi inn til mat, og så skulle vi se på klokka. Den hadde stoppet. Equatur hadde stoppet når hun sto på det stedet.
Du hadde ikke vært noe annet sted og hadde sett på klokka like før. Tenkte det var en merkelig greie. Så ristet klokka i gang igjen, og så la klokka der. Og i løpet av 2-3 minutter så stoppet han igjen. Og der kunne du fort risikere å sove. For, jeg kjenner ikke dette her, om jeg ligger på et dårlig, sitter på et dårlig sted. Men hadde jeg bodd noen der og sovet der, så hadde jeg ikke blitt gamle, altså. Det er ganske sikkert. Kjenner du noe? Nei. Nei da, det er ikke alle som gjør det. Nå skal jeg måle øveren din der. Den er borte. Nå skal jeg gå inn på siden her. Sånn. Da er kanskje 5 centimeter. Og da er du åpen for ting som kan komme inn, vet du. Du kjenner til det. Mm. Så nå har jeg... Takk skal du ha. Nei, et øyeblikk. Jeg glemte en ting. Stå der igjen. Jeg skulle jo ta... Jeg har kontrollert det jeg har finnet med å måle øveren. Men jeg har ikke tatt muskeltest. Du kjenner en forskjell? Ja. Veldig forskjell. Så når de to tingene, den øveren er blitt liten, og muskeltesten viser at du nesten ikke har krefter, så vet jeg at jeg har gjort det riktig. For jeg må ha en ting å kontrollere med. For det er klart, jeg kan måle feil. Det kan jeg ikke se bort ifra. Så med de to tingene, så er jeg ganske sikker på at det målet er riktig. Ja. Et annet spørsmål? Disse linjene, hva gjør de egentlig? Hva da? De hattmann-linjene og de andre linjene. Nei, det er linjer som... Ja. Hva de linjene gjør? Eller også, hva er det for noe, Jan? Ja, det vet jeg ikke sikkert. Men det er på en måte en elektromagnetisk bølge tilsvarende det som blir sendt ut på kringkasting. Radiobølger. Men der ligger bare en smart bånd. Så det er elektromagnetiske svingninger som har en svingning som forstørrer våre signaler i kroppen. Kroppen vår sender millioner av signaler hele tiden for å få alt å funke som det skal. Og det er elektromagnetiske strålinger eller felt som går i kroppen. Og når du da kommer inn i et sånt felt som her, så funker ikke kroppen lenger. Han jobber det han kan for å få alt til å flyte og gå som det skal, men får det ikke til. Så blir du stresset, og så blir du syk. Uten at du merker det. Et sånn krysningspunkt på de linjene. Ja, det er sterkere. Ja. Så der er et krysningspunkt her. Og der er det jo mye dårligere enn om du står på linja. Står på linja her, det er ikke så farlig. Men det var to typer av de linjene. Ja, det er Hartmann-linje og Curry-linje. Curry-linja går 45 grader på nord-syd-retningen. Både øst og vest er et kryss med 90 graders vinkel på. For det at jeg sier dette om at det må være en radiobølge tilsvarende det, eller lignende det, det er det at vi kan ta en gammel radio som ikke er noe sånn tekniske justering på. Det er jo en del masse automatisk justering i dag for å få lyden like fin hele tiden. Men en gammel radio uten det utstyret, så tar du den og drar den inn i disse linjene, så får du en masse skurring. Akkurat når du kommer på grenser til en sånn linje, så skurrer det og bråker. Men du hører jo, ja, du kan jo hende at du kan høre på en sending, men den faller vekk når du kommer inn i den linja. Så det er noe, jeg tror ikke noen som helt vet hva det er. Og du kan ikke måle med noe annet enn en søkevinkler. Ja, egentlig er det det. Det er ikke linjene direkte, det er krysser. Ja. Og ja, det er krysser som forsterker den negative effekten da.
Men sånn som jeg gjør her, så har jeg ikke sjekket hvilke linjer det er som er problemet. Det har jeg heller ikke bruk for å vite når jeg gjør det sånn. For da kan en nybegynner som kan håndtere dette her og kan kutte ut tanker på andre ting enn akkurat det du driver med, der vi kunne gjøre dette her. Så kjøper du en søkvinkler, ønskekvist, og følger det som jeg sier her, så kan det hende at du klarer det med nesten første forsøk. Og sjekker ditt eget hus eller andres hus. Men husk å sjekke auraen og muskeltesten. For hvis det ikke stemmer med det som jeg har sagt her, så er det noe feil. Fordi at denne metoden er sikrere enn å bare tegne opp linjene og se på en hustegning, det er det at somme steder så er det en pelare, som svenskene sier, en søyle på en måte med negativ energi. Og det var det jeg snakket om der borte i Stavanger. Den var så enormt stor. Men det lå på en høyde som hadde vært henrettelsested tidligere. Det kan godt hende noe med det å gjøre. At det er mye sorg og elendighet som er der. For det henger igjen. Ja. Og det er en annen jeg lurer på. Nei. Vi må se om jeg har husket en del av dette som jeg tenkte å si. Ja. Bruk av slik redskap eller pendel til å sjekke mat og sånn, er det noe du har vært borti? Ja, litt. Ja. Kan du demonstrere litt på det? Det er mange måter å gjøre det på. Du kan legge en ting sånn, og så kan du spørre om er disse nøttene bra for meg? Og da sier svaren ja. Men egentlig så er det mye enklere å bruke en pendel. Nå kan du sitte med bordet eller i butikken, og så du kan bare se på varen, tenke på varen. Du kan godt teste den bare med tanken. Tenke på å se før det, den pakka som ligger hjemme, og så kan du sjekke det her. Jeg har med noe her som vi kan. Men når jeg gjør det sånn, så spør jeg gjerne, er dette noe jeg bør drikke? Det er en tepåse. Den bør jeg ikke drikke. En annen. Denne teen, bør jeg drikke den? Ja. Jeg kan også sjekke og gå i den energimessig, sånn som vi målte energien på disse punktene. Og god energi er det denne T-en. Ja, det er sånn 50, det er sånn, ok. Så har jeg en tyggegummi her. Den setter jeg jo mengder av. Er denne tyggegummi, er det noe jeg bør tygge på? Nei. Og da kan du lure på hvorfor, det vet du kanskje. Der er aspartam i. Det kan jeg jo spørre om. For at jeg ikke bør ta denne, er det på grunn av aspartamen i søtningsstoffet. Ja. Og slår den på ja. Sjokolade her som ser fin ut da. Denne sjokoladen, er det noe jeg bør spise? Nei. Jeg vet ikke hvorfor. Men det kan være tilsetningsstoffer som ikke er bra. Men hvis du har veldig lyst på noe, kan du bli styrt av det? Hæ? Hvis du har veldig lyst på noe. Ja, klart det. Du må liksom. Du må tenke at det er akkurat det samme hva det svarer. Du må ikke ha noe som helst ønske om hva det svarer. For da er det ingen hjelp i. Da er det bare å løse seg selv. Og har du et rødvinsglass, da har du kjempeløst på det, og du spør, så
ja. Ja, rødvin er jo sunt da. Det er derfor jeg har hørt. Her er en annen ting. Jeg spør, nå vet jo jeg selvfølgelig hva dette er. Men jeg spør, bør jeg innta dette her? Og det bør jeg jo alldeles ikke da. Vi kunne jo gjort en blindtest selvfølgelig, men jeg regner ikke med at det var tid til det, da. Ja. Jeg bruker pendel, og den har jeg tenkt meg, det skal svare både ja og nei. Noe mer enn det har ikke jeg bruk for. Og da skulle jeg ha vist det her til å begynne med, at vis meg et ja. Da slår den ut og inn sånn for meg. Og så viser meg et nei. Så går den tålig fort over og krysser den veien. Det skal han spørre meg av og til. Det samme med søkevinklene. Når du holder deg riktig, så skal du spørre om vis meg et ja. Da går det sammen. Men for mange så går det ut. Det er ikke likt. Men når du lærer dette her, kan du si, så kan det kanskje til en viss grad styre det og si at ja, det er imot hverandre. Det vet jeg ikke. For meg har det bestandig vært at jeg går til sammen, og det har vært greit. Vanligvis så gjør det ikke det, men det går jo an å, jeg får til å begynne med at du tester det der når du skal bruke dem, før du begynner, vis med et ja, og vis med et nei. For da er du sikker på at det ikke er noe som er forandret der. Men selvfølgelig da er det at du holder disse regnskapene riktig, og tenker riktig. At du kutter ut alt av ønsker om hva den skal svare, bare følge den ene tingen som du leter etter. Så hvis jeg nå går her som jeg viste i sted og fant Hartmann-linje og vannåret, så går jeg bortover og tenker på de regningene jeg skal betale i morgen. Jeg kan ikke få de ut av huet. Jeg ser ingenting. Så har jeg finnet vannåret, og skal finne Hartmann etterpå, så finner jeg ikke vannåret. Eller den viser ikke vannåret, for den tenker jeg ikke på. Det er bare den Hartmann-linjen jeg skal finne. Og da slår det ut der. Det kan jeg vise igjen. Her er Hartmann. Og så kan jeg vise neste Hartmann-linje. Der. Så det slår ikke ut for ting som du har kuttet ut av tanken. Så det er det viktigste egentlig, å kunne koble ut ønsker om hva det skal bli, hva det skal svare. Jeg vil jo anbefale folk å ta kurs eller bli med i Kvistgjengerforeningen for å og få del av fellesskapet der, og lære mer om dette. Det er veldig, veldig interessant og givende. Vi er en forening som har 130-140 medlemmer rundt i hele landet. Vi bor litt langt fra hverandre til å møtes ofte, men vi har i hvert fall 2 møter i året, helgesamlinger. Så det er veldig artig samlinger. Ja. Ok, jeg tror jeg skal si takk for meg.